møttes dirigent gjennom 40 år, så langt tilbake som i 1948. Den har fulgt oss på stort sett alle konsertene vi har. Den andre halvdelen, den var litt eldre. 200 år med på ett år der. I 1749 så var det nemlig en stor fest i London. Georg Friedrich Händel, som var hoffkomponist, man kunne kalle oss Georg den andre, konge av Storbritannia. Han fikk i oppdrag å skrive musikk til feiringen, som han kalte det, av det var en stor sånn arvefølgekrig i Europa på den tiden, men også England var involvert, og dermed så var det vel verdt å feire. Det som var litt dumt med den feiringsseremonien, det var at de gikk litt galt med fyrverkeriet, det er jo Music from the Royal Fireworks, dette her. Så det tok rett og slett fyr i opp til flere bygninger, og masse av kulissene som var lagt rundt på podiet der i Green Park i London. Så vi kan si det sånn at brannvesenet måtte rykke ut der også. Og det gjør de på neste stykke vi skal spille, det er nemlig en marsj skrevet av korpsets, hva skal jeg si, materialforvalter. Han var hornist, han var vel alt mulig mann i korpset fra årene før krigen og til litt ut i andre verdenskrig. Rolf Eid, han skrev en marsj som heter Brannvesenet kommer. Og hans liv endte jo veldig tragisk. Det var eksplosjonen nede på Philipsakaia i Oslo under krigen i 19. desember i 43, der han dessverre omkom, og det var også en av de andre musikantene i korpset da. Men marsjen lever videre. Brannvesenet kommer. Rolf Eid. Spille en melodi, man ser på komponisten, for han er ikke
veldig anerkjent. Jeg kjente den altså ikke Michael Brown etter han. Og Dan Wolpert har arrangert dette her stykket, men titlen Fireman's Quickstep. Det vel sånn de danser når de har klart å slukke brannen sin, tenker jeg.
Til alle veteraner, men kanskje spesielt disse to.